Morgen, morgen, folkens! God helg, hvis det fremdeles er helg når dere ser på. I går så fikk jeg post. Den lyden der var pusen. Hei, pusen! I går så fikk jeg post. Jeg fikk en hentemelding. Og skjønte ikke hva det var for noe, fordi jeg hadde ikke bestilt noe. Så gikk jeg på posten og hentet en gigantisk pakke. Og så pakket jeg den opp. Det så sånn ut. Så tenkte jeg at jeg må jo vise frem den her tingen som har kommet i posten. Den ene tingen var jo selvforklarende fordi det er et puslespill, men den andre... Den er veldig stor, men det er altså... Hvordan skal jeg vise frem det her, da? Det er et brett som man kan pusle på. Her på denne siden. Og så kan man jo bruke de her til å sortere brikker og sånt i. Og så står det jo hvor store puslespillene skal bli, også for de som er på 1000 og... Og 500 da. Det er jo 1000 som er mest relevant for min del. Så det... Det kommer til å bli kjekt, fordi... Jeg har jo en... tendens til å pusle mye puslespill i perioder. Og kanskje særlig sånn i januar, når man liksom... kommer tilbake igjen fra juleferie, og så er det liksom nyttår her, så liksom rundt nyttår og januar er liksom min puslespill høysesong. Så så nå er jeg klar. Det er veldig kjekt med noen ting sånt, fordi vi har jo et kjøkkenbord som er veldig gammelt, og også veldig liksom bulkete. Sånn at når man liksom prøver å legge puslespill på det, så blir det liksom alltid minst et eller annet sted hvor det liksom er en hump. Så jeg, for folk som sender kule ting i posten. Hallo, pusen. Mm-hmm.
Oi, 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 oi. Hei, trøttingen min. Hallo. Sånn. Kommer jeg å forstyrre deg? Da er det bare oss to som er her, pusen. Ja. Jeg har akkurat vært og kjørt Eivind til toget. Han skulle dra til Oslo igjen. Men den gangen her blir han bare en ukes tid, pusen. Ja. Ja. Så da er det oss to. Denne uka her. Kanskje du kan hjelpe meg på jobben? Ja. Kjip og plagsom mor. I love you. Nå er det liksom plutselig en sånn rar situasjon her, fordi hele den uka her liksom, så har jeg vært ute og rørt for meg sånn 10 kilometer hver dag. Så jeg har gjort 70 kilometer på 7 dager. Og så har jeg tenkt at jeg ikke skulle gjøre det i dag. Og så har Eivind dratt. Og nå er jeg plutselig sånn, men hva skal jeg gjøre for noen ting? Og det er en veldig, veldig sjelden følelse i mitt liv. Fordi sånt går stort sett av seg selv da. Så det jeg tenkte nå bare som for at jeg liksom ikke bare blir sittende og gjør typ ingenting. Så tenkte jeg at jeg kunne... Siden det er lørdag. Åpne et kinderegg. Og så kan jeg egentlig bare gå og redigere den vloggen her. Er ikke det en grei ting å pusle med? Skal vi se. Hva dette egget har å bjuda på. Aha, aha. Jeg ser. Så den er litt sånn mørkere i fargen. Så da er det vel liksom noe i den den her har vi snakket om før. Jeg tenker det er kanskje en litt mer sånn negativ ting med å kjøpe egg i bulk, heter det, når man kjøper masse av noen ting. At det kanskje blir mye av det samme. Så det må vi jo ta med i evalueringen da, av det her prosjektet. Det er han her, grønne duden på hesten igjen. Har noen av dere sett den troll-filmen? Jeg har en helt sånn klar idé om at det ikke er en ting for meg. Nu vel, da har jeg lørdagssjokoladen klar. Figuren er bygd. Og nå skal jeg gå og redigere det her. Sånn! Ok! Oi, oi, oi. Ja. Ha det bra alle sammen.